Ja, vi er ferdig på, vet du, sette opp noen linjer her. Ja. Vi har fått de avgjort, vet du. Ja, men det er lenge siden jeg begynte med den første gangen. Ja, vi vet da, mener du. Ja. Ja, jeg begynte i 1967. Å, oh, det var så sent ute du, ja. Ja, men jeg var jo der allereie. 65, to år før deg, ja. 65, ja. Men ja, da gikk jeg veldig ikke kjent på deg, vet du. Nei, men jeg var ikke så lenge, eller? Nei, det var det men, du snart sa en gang. Ja, nei, det er... Men her er huset, så er det 50 år siden jeg begynte der, og... Nei, det, det er noen år, ja. Ja, ja, det. Nei, men da var de yngste, da. Det var ja, det først sitt senere kom, men... Og da var Aksel Mæland som var redaktør. Ja, vi sa det. Det og var... Og så var det en... Ja, Jonny Høsøyen, mangeårig journalist, redaktør, pressemann, kringkastingsmann, mye annet også. Vi sitter på Solheim pensjonat på Røros i et 50-tallsmiljø, og det er jo nesten tilbake til den tiden vi skal, når vi skal begynne å snakke om den første tiden di som journalist. Kan du fortelle litt om det? Ja, det var da i 65. Høsten 65, at jeg begynte i retten. Egentlig var jeg på vei nordover til en lærerjobb oppe i folkehøyskole oppe i Pasvikdalen. Men det gikk skjeis helt til siste liten, og så satt jeg meg helt på Røros da. Helt takt mor min så en liten notis til retten om at de trengte en journalistlæring. Da sa jeg, ja, nei, det kan jo du prøve. Så gikk jeg opp i retten da, og treffte da han forretningsføreren Sødal. Og sa det at, ja, deg kjenner du, har jo vært med i arbeider- og ungdomslaget på Røros, og deg kan du nok bruke. Så sånn ble jeg ansatt som journalist. Så det var ikke noe mer arbeidsprøver, det var spørsmålet om? Nei, jeg hadde ikke noe mer, for jeg hadde ikke noe erfaring. Jeg hadde riktig nok vært redaktør til Russavisa på Hamar Katedralskole, og hadde noe sånn praktisk pressarbeid da jeg gikk på Nansenskolen, men jeg aldri skrev noe for noe avis, sånn, og aldri... levert noe, fått noe tilbakemelding fra en redaktør før. Så det var en bratt læringskurve da, kanskje? Ja, det ble jo det, for de var jo den eneste i redaksjonen ved siden av Aksel Mæland, da, som var redaktøren. Så kveldsvakten, det satt jeg for meg selv da, og hadde ansvaret da, for å få tak i stoff som lå klart når setteren da, kom på morgenskvisten og skulle gjøre ferdig avisa, som ble trykt da, senere enn morgenen. Så da var det da å... finne på hva jeg skal gjøre, og det skjedde jo ikke så mye, så det var ikke å gå ut, på, ut i gata og snakke med folk, eller, det var jo rolig på sted, så da var det å begynne å bla der til bunken med pressemeldinger som hadde kommet inn der i løpet av de siste døgnene, eller eventuelt noe som jeg hadde vært sett, og så bare skrive noen kommentarer til hverandre. Så ja, for da, innholdsmessig så var avisen ganske forskjellig, det var mye mer riksstoff den gangen enn det ble ja, senere. Det var det, det var... Det var pressemeldinger, og så var det av og til en del NTB-stoff. Så vi hadde jo utenriksnyheter i lokalavisa på Røros på den tiden der, og riksnyheter var veldig mye, ikke minst da på utsiden, spesielt siste siden, der var det mye sånn pressemeldinger, minst innsiden, der var det annonser, og der var det også lokale nyheter. Så det minst da sånn lysninger da, folk som hadde forlovet seg og som skulle gifte seg og alt sånt, det var veldig viktig. Som journalist da, på den tida, kan du si litt om hvordan arbeidsoppgaver det var, og hvordan du jobbet? Ja, det var enkle arbeidsoppgaver, og det var mye da, å skrive om eventuelt, og redigere en del pressemeldinger. Og så var det da noen møtevirksomhet på kommunestyret. Det fikk ikke jeg møte, det måtte jeg selv gjøre, for det var... partipolitikk, og selv om jeg hadde vært med i arbeider- og ungdomslaget, så var det nok ikke betrodd det. Så det var enkle møter og telefoner til lensmannskontoret, om det var noe nytt. Og det var sjælen det, så det var ikke stort mer enn notiser til det. Men jeg var på min første reportasjetur, det var til Os, overnattingstur, Hummelfjell Hotel. Det var møte i Foreningen Norden Ungdom, som hadde der og skulle se da på
hva ungdommen i Norden skulle jobbe sammen, og den tradisjonen og den kulturen som var i Norden og for ungdom. Jeg var jo ganske fersk og uvant med det her, så i stedet for å bare sitte og referere, så kastet jeg meg inn i debatten og ble med da, og det tøkte han Arne Grimstad, da, som laget sånn ungdomsprogram i NRK, som var der. Jeg tøkte det var så interessant at han da intervjuet meg da, i stedet for at jeg intervjuet han. Og det ble noe et eller annet slags referat da, til retten da. Men Fjelljom, Jon Fossum som var redaktør i Fjelljom, han hadde hørt da det innslaget til NRK der jeg ble intervjuet, og sa at det var veldig interessant, den unge mannen kommer til å komme langt. Så skrev han Jon Fossum. Og jeg kom i hvert fall langt når jeg da var journalist, og jeg endte jo da som redaktør til slutt i Fjelljom da. Men det var mange år senere. Hvordan var forholdet mellom de to avisene på Røros den tiden, Arbeidsrett og Fjelljom? Det var atskillig mer interessant enn i dag, for da var det to redaktørene, de elsket å hetse hverandre og skrive da negativt om hverandre og hverandres aviser, og hadde da stort sett motsatte synspunkt på det meste, og hvis da den ene redaktøren hadde vært så ofin og skrevet noe stygt da om noe som hadde stått i den andre avisen, så kom det svar på lederplass. Og du vet, da hadde hita-backinga, borta-backinga, det var et begrep på Røros da. Og de to avisene lå på hver sin side til backa til Hyttelven da. Så det var veldig trivelig, og folk elsket jo det der stoffet der når redaktørene var plakka sammen. Altså på, men de var jo gode kamerater, de satt jo på kaffestugen og på Røroskaféa og drakk kaffe sammen og var gode kamerater. Men de var to forskjellige typer. Mæland, han var jo partimann og lokal forholdsvis. Han var jo ikke Røros, men var jo trønder og var vant til små forhold. Mens Jon Fossum, han kom jo da fra Dagbladet og var litt mer pågående og hadde en litt annen type journalistikk. Og det ble en del clash der, altså. Folk tøkte nok en Fossum var litt verd frittalende og hadde for store overskrifter og for sensasjonelle overskrifter og sånn som det. Men det ble nesten folk sett pris på han. De gjorde det. Og han, selv om han hadde da en del sånne sensasjonelle overskrifter, så var han en god lokal skribent, altså han var opptatt av det som skjedde på Røros han også. Men det var jo partiaviser, Fjelljom Venstreavis, Arbeiderrett var Arbeiderpartiavis, og det preget jo avisene da, så pressestoffet fra Venstres pressebyrå, det hadde fast plass i Fjelljom, og likedan da med retten som hadde pressestoffet, eller byråstoffet fra Oslo, fra Arbeiderpressa. Hvordan var styrkeforholdet mellom de to avisene? Var det jevnere enn det ble senere? Ja, det var det. De var ganske like. Nå hadde jo Fjelljom vært tjening under krigen, mens nazisten tok over retten. Så da Fjelljom kom ut da, som egen avis etter krigen, så lå han litt etter, men det jevnet seg ut etter hvert. Da jeg begynte der i 65, så var det ganske jevnt stort, altså, og det fortsatte jo helt frem til at retten gikk over til offset og nye teknikk. Det var nok det som gjorde at det ble stor forskjell på det to avisene i opplag i hvert fall. Så du mener det at retten fikk tilgang på mer moderne produksjon mye tidligere enn det Fjelljom fikk, var en mer viktig årsak til at retten på en måte vant konkurransen enn det at Fjelljom ble stoppet under krigen? Ja, fordi at når vi kom da ut i, det her var vel slutten på 60-tallet, at de gikk over til offset til begynnelsen på 70 i retten. Så da var det jevnstort, altså før det, Fjelljom var kommet opp at de var jo veldig godt utbredde i områdene rundt Røros. For det var jo Venstreavis, og Venstre var ikke så stor på Røros, men både venstrefolk og bondepartifolk, de abonnerte på Fjelljommen både i Østerdalen og i Gauldalen. Og annonsemengden var ganske lik? Ja, det var det. Og det var litt interessant fordi at folk annonserte i begge avisene. Altså samme bedriften og samme privatpersonene brukte begge avisene faktisk. Og det var litt interessant at de gjorde det.
Så bortsett da fra dem som var partifolk da, naturligvis, så nei, de utfylte hverandre, og det var mange på Røros som hadde begge avisene i mange, mange år, altså fordi at de var så forskjellige, slik at vi fikk bedre informasjon om det som skjedde på Røros hvis vi hadde begge to. Vi må snakke litt om hvordan arbeidsredskapet var. Jeg antar at det var vel blokk og blyant som gjaldt når du skulle gjøre notater og skrivemaskin, og hvordan var det med bilder for eksempel? Nei, kamera hadde ikke. Mæland hadde et kamera, men det var skjærende bruk, fordi at vi hadde jo ikke noen mørkerom, vi kunne ikke lage noen bilder selv, og hvis vi fikk da noen bilder, ferdige bilder, så måtte det sendes til en klisjéanstalt. Det fanns ikke, så det måtte sendes til byen eller til Oslo, så det tok jo flere dager. Men så fikk vi da noen sånne ferdige klisjéer der fra enkelte pressebyrå og sånn, slik at det kunne da gå rett i pressa. Men det var langt imellom lokale bilder. Det var en del arkivbilder, klisjéer, som brukte da til kjente plasser, kjente personer. Altså lensmannen og ordføreren, det var portretter som da lå og svart brukt oppad. Ellers så hadde jeg ikke noe videre teknisk utstyr. Det var blyant, og så var det ikke bestandig. Vi hadde blokk, men da hadde vi noe papirflak som vi da fikk, som vi hadde skørret til da, ifra setteriet. Og telefon, det var da via sentralbordet, naturligvis. Ikke på jobben, men når vi skulle ha rikstelefonen. Og så var det da i skrivmaskinen Underwood, som var gammeldags og... Jeg hadde jo aldri skrevet på maskinen før, så det var jo en utfordring da, å ikke sette fast fingrene i midlet av tastene i skrivmaskinen. Du hadde jo en del sår på pekefingeren da, for dette var jo to fingre du brukte. Hvordan var forholdet til teknisk avdeling? Det var vel et klarere skille mellom redaksjon og teknisk produksjon? Ja, på mange måter, fordi at på dagtid så holdt jo dem på med sitt, og dem satt i atskilt rom. Så jeg var jo kjærlig alle ringt på der da, og om kvelden så satt jeg for meg selv, og da kom jeg da sette den først på morgen, og trøkket den først på morgenskvisten. Så da var det uten en redaksjon. Men vi fikk jo ikke røve noen ting inne på setteriet naturligvis, bortsett fra at vi kunne måle ut da, ikke hva som manglet av stoff, men ikke ta til noen blysats eller ikke røve noe. Det var strengt forbudt, altså. Og nå var det jo såpass små forhold, så det var jo ikke så galt her, men det kommer jo her i, når vi kom til større forhold, for eksempel i Aftenposten, så kom vi inn fra redaksjonen ned i setteriet der og begynte å ta på satsen. Da var det frem med sistrumålet over fingertuppene på velkommen. Altså, der var det virkelig kustus. Men det var tross alt noe mer folkelig forhold på Røros? Ja, da, det var... Skulle jeg si at det bodde folk på Røros i motsetning til i Oslo? Nei, da, det var hjemmenneskelige forhold, det var det. Så jeg hadde aldri noe problem med det, altså i retten. Det var trivelige folk, og så holdt på med sitt, og vi holdt på med vårt. Og redaktøren hadde jo litt mer da, for han var jo med og bestemte litt hva som skulle stå på siden. Men ellers så hadde typografen veldig mye han skulle ha sagt, da, som kester skulle stå, utforminga. Det var dem som laget titlene, ikke sant? Kester, ikke mange spalter skulle være sånn. Sånn som dem tøkte det passet ut ifra typografiske grunnregler, mer enn redaksjonelle vurderinger. Så det var typografen som bestemte layouten, altså som ja, laget siden, for å si det sånn? Det var det faktisk. Redaktøren kunne nok ha ønsket om hva som skulle være på toppen, men nedover på siden så var det da typografiske forhold som var avgjørende, ikke redaksjonelle ønsker. Du har jobbet mange plasser, og vi har vel ikke tid til å gå i detalj på alt, men jeg har lyst til å snakke litt om den avisen som du kanskje var lengst i, bortsett fra Fjelljom da, nemlig Aftenposten. Mm-hmm. Fra tidlig 70-tall og 10 år fremover, om jeg har oppfattet det riktig. Hva kan du si om forskjellen på det å jobbe i en liten lokalavis som arbeidsrett på 60-tallet og Aftenposten da noen år senere? Det var helt annet vel. Det var bortsett fra at begge to aviser så var det nesten ikke noe som var likt.
Aftenposten var den største avisa i Norge på den tiden der. Både når det gjaldt opplag og når det gjaldt innhold. Vi hadde jo opp til 60-70 sider i gammelformatet på det meste. Og det var veldig lite lokalstoff, for å si det sånn. Det var riksstoff, og det var utenriksstoff, og det var reportasjer. Både inn- og utlandet. Så vi reste veldig mye. Avisa var veldig rik. Hadde råd til å farte rundt omkring med egen fotograf. Jeg var jo der når de innførte datateknologi og dataskjermer og sånn som er der. Riktig nok fikk ikke vi lov til å skrive på ham selv, fordi at det var det typografene som måtte gjøre. Så vi sendte jo da stoff ferdig manus ned til typografene, som da skrev opp at det samme som vi hadde skrevet på det samme redskapet som vi hadde. Men det var store forhold. Vi var jo over 100 ansatte i med smått og stort når det gjaldt redaksjonen. Jeg var for meg selv i redaksjonen sammen med redaktøren i retten. Så det var en annen verd. Men samtidig, Olell, så var to beste arbeidsplassene mine. Det var da Aftenposten på den tiden, og Fjellium når vi kom tilbake satt hit. Det var en annen verd, men det var trivelig verd på mange måter å komme hjemme til Røros og jobbe med lokalstoff. Føler jeg at du var hjemmeatkommen, og her hører jeg hjemme, her kunne jeg stoffet. Og du fikk en helt annen kontakt med leserne i et lokalmiljø enn i Oslo. Du treffet jo aldri en leser på den måten som i Oslo som gjør her på Røros, ikke sant? Her møter vi leserne i gaten. Du snakket ikke med folk på Karl Johan, men du snakket med folk oppe i Lisgaten. Ja, når du kom tilbake til Røros tidlig på 2000-tallet, da, så var det vel også mye som var forandret i lokalavisen her. Jeg tenker da på bruk av bilder, altså hvordan man vinklet saker, hvordan man gjorde intervjuer. Kan du si litt om det? Ja, altså, jeg kom jo hit da, og oppdaget det at du fikk det først ditt kamera. Bare det. Alle datamaskiner. Du redigerte alt på skjerm. Det var en helt annen verden enn den jeg hadde drevet fra da 40 år tidligere. Men det gikk veldig greit, og det å lage avis lå i blodet, da, så jeg hadde ikke noe problem med det. Det var liksom datateknikken som var liksom det verste, å sette seg inn i den og begynne å redigere ferdige sider. Det var en ny opplevelse. For det hadde du ikke gjort før du kom tilbake til Røros? Nei, det hadde jeg ikke. Men det var jo kjølig artig ut. Det tok jo mye tid. Det eneste problemet mitt var det at jeg var så vant til å jobbe frem mot deadline. Og det var liksom deadline som var det viktigste. Så det var jo ofte det at jeg da utsette å gjøre stoffet helt før da kvelden i forveien, for å få med det siste. Så det ble en veldig arbeidspress den siste natta da, før trøkking. Ja, for når du kom tilbake, så var Fjelljom en ukeavis som ja. Du var redaktør for. Ja, og det var kjølig greit det. For jeg hadde fått nok til sånne deadline mange ganger i døgnet. Da jeg jobbet i Dagsnytt, så var det jo deadline hver time. Her var det en gang i uken. Det var noe helt annet og mye triveligere, men så hadde jeg da veldig mye å gjøre den siste kvelden og natta og morgenen da, før ikke trøkken da, på dagtid, tidlig ettermiddag da, ned i retten som vi trøkte i da, for det meste. Og så kom vi da ut som torsdagsavis. Mm. Litt mer om det her med teknikken som jo har forandret hverdagen til journalisten. Tidligere så var man jo konsentrert om det redaksjonelle innholdet, altså hva man skrev, formuleringer og så videre, og så overlot man alt det tekniske til en annen avdeling. Har det vært litt hemmende for journalistikken det her, at du nå også må være veldig teknisk? Det tok jo litt mer tida, men samtidig så hadde jo da styring med hvordan stoffet ditt ble presentert på en helt annen måte. Der du kunne fargelegge fremstillingen til stoffet gjennom layouten, gjennom presentasjonen til bildene, til titel, plassering på siden, sånn som det.
Så sånn sett så var det en styrke for den journalistiske presentasjonsformen og vrien på stoffet. Så vi kunne da liksom på en helt annen måte sette preg på hvordan avisa så ut enn det var før. Så journalistikken preger da dagens avisa på en helt annen måte enn tidligere. Og det som journalist betyr naturligvis det en bra utvikling. Så du fikk mer ansvar for hele produktet når du også hadde sideutforming og layout? Ja, absolutt. Og det var jo noen perioder i Fjellium der jeg var for meg selv i redaksjonen. Jeg hadde da bare kontorsjefen som satt der og tok seg av annonsene og det praktiske arbeidet med avisdriften. Men det redaksjonelle og utformingen av avisene, det hadde jeg selv, bortsett ifra annonsene som da Kristmar, som er helt hos meg jobbet sammen med, ordnet da. Men det ble triveligere og mer utfordrende på mange måter å være journalist når du fikk det ansvaret der med å utforme layouten og avisbildet. Det setter jeg pris på. Det var vel også mer stressende på en måte kanskje, men allikevel var fordelene større enn ulempene? Ja, jeg tøkte det. Kjæringa tøkte ikke det fordi at arbeidsdagen ble litt lengre enn vanlig. Det var ikke noe 9-4 jobb lenger. Ja, det har vel aldri vært forresten, men det ble en del. I og med at vi var en liten redaksjon nå, så ble det mye kveldsarbeid, og så var det der med å passe på layouten også. Men nå var vi jo ukesavis, da, så vi hadde jo denne tida på oss, så det var ikke så galt, men bortsett fra at det var dårlig til å disponere arbeidstiden min selv, slik at det ble litt stressende da, frem mot deadline. Jeg har helt til slutt lyst til å gå veldig langt tilbake, for du holder jo foredrag om Johan Falkberge som journalist. Og da er vi jo tilbake rundt 1900. Han begynte vel å skrive litt før 1900, og holdt jo på ganske langt inn på 1900-tallet, også som journalist, ikke bare som forfatter. Hva slags oppfatning har du av det å være journalist på den tida, kontra når du selv begynte? Nå sitter jeg og leser og skal da holde et foredrag, ganske nytt foredrag da, om pressemannen Johan Falkberge. Og han var jo med da, han begynte å skrive i Fjellium, Venstreavisa. Og det var mye fortellinger, men han var også faktisk referent fra Glommas herrestyre for Fjellium. Men så ble han jo da redaktør veldig fort i Nybrott i Ålesund i 1906, var det for det. Og da var han var jo en radikal fyr allereie da, og her var jo helt i begynnelsen på arbeiderpressen i Norge. Så han var veldig agitatorisk i den måten han skrev nyhetene på, og det var ikke noe vanskelig å skjønne at det var partiavis, altså den måten han skrev på. Og det fortsatte han jo med, og da han kom til Sosialdemokraten i Fredrikstad. Men han ble jo mildere med året, og det var jo det der oppgjøret da innen sosialistbevegelsen i Norge, mellom kommunister og Arbeiderpartiet på 20-tallet. Der, før det så var nok Falkberge ganske radikal. Han var jo blant annet oppe i Kirkenes i 1908 eller noe sånt nå, og besøkte da i meget radikal dame, Else Wessel, som var med og stiftet liksom, fagforeningen Nordens Klippe oppe der. Og da var det nok, og hun hadde veldig mye god kontakt med dem som var i spissen for kommunisterne, den begynnende kommunistbevegelsen i Russland. Så Falkberge fikk med sin del radikale ideer derifra, som en holdt ved like da, helt frem til skisma og bruddet mellom kommunisterne og arbeidere, sosialdemokraterne. Men han var nok en sosialist all sin tid, men samtidig så var han også et reflektert menneske. Og han
glemte alle det at den fikk lov til å begynne å skrive i Fjelljom, det var første avisa. Så etter krigen, da Fjelljom skulle på føtenatt, så ble han jo ansatt da som redaktør sammen med Ola Kvikne. Det skapte en del brudulja innad i partiet, altså, så det var jo snakk om å ekskludere den faktisk fra Arbeiderpartiet. Men han forandret da titlen fra å være redaktør da, til å være ansvarlig for kulturstoff i Fjelljom. Men han skrev kanskje ikke så veldig mye typisk journaliststoff de siste årene. Det var mer kommentarer og referat fra ting som han hadde vært med på, og omtale til folk og kulturbegivenheter. Han var en kulturjournalist, mer enn en nyhetsjournalist, i hvert fall de siste 50 årene. Og den første tiden så skrev han vel også en del fortellinger? Så. Ja, da, han, det var jo det. Det begynte han jo med allerede i Fjelljom, og fortsatt med det da, mens han var i Ålesund. Det var ikke nok bare i 14 måneder, men da skrev han mange fortellinger som kom ut i Fjelljom, blant annet. Og ellers da, sånne hefter på en 30-40 sider og sånt som det er. Så debuterte han da for liksom det som året da etter i 1907 var liksom det offisielle debutåret hans. Så han fortsatte da også å skrive, hvis han var i Oslo, så kom han da som sagt til Fredrikstad, var der i kort periode som redaktør der, før han da flyttet tilbake til Oslo og til Grorud, og der bodde han da samme familien i 12 år, før han dro hjemme til Ratvollen og fortsette da med romanene sine og fortellingene først og fremst, men hadde stadig vekk innlegg i Fjelljom. Og det var mest kulturstoff. Når det var mer politiske kommentarer og sånn, så skrev han i Arbeidets Rett, og han satt jo da i høyrestyret i Glåmos for Arbeiderpartiet. Han satt på Stortinget en periode før Arbeiderpartiet, men han tøkte ikke det var noe godt å sitte på Stortinget, så det ble bare en periode. Men hele tiden så var han en journalist, og han sa jo selv at jeg har fått skrevet mer stoff som journalist enn som forfatter. Og det er jo godt for en journalist å se det, at han holder vel like det, at det betydde noe for også forfatteren Johan Falkberget. Jeg har vært litt forfatter, men journalistikken har betydd mye for meg. Det at Falkberget hadde en slik rolle i Fjelljom, er det også et utslag av at Fjelljom på mange måter var kanskje mer radikal enkelte perioder enn det Arbeidsrett var? Ja, du vet, før sosialdemokraterne fikk da egen aviser, Mauren som jeg heter å begynne med, og senere Arbeidsrett, så var Venstreavisa Fjelljom den radikale avisa på Røros. Den var bortimot revolusjonær på mange måter, republikansk. Falkberget selv var republikaner da han begynte å skrive i avisa. Og hadde Bjørnson som sitt store ideal, og Bjørnson også var veldig flink til å bruke avisen og skrive der. Det var, ja, så du hadde jo en kort periode en meget radikal, for ikke å si revolusjonær redaktør i Fjelljom. Det var det liknet ikke så veldig lenge, men han var anarkist. Og det ble det meste laget selv for radikale venstreavisa Fjelljom, det var det. Og den var nok kanskje fortsatt radikal utover i mellomkrigstida også. Men når sosialdemokraterne da gikk av med seieren for på en måte, og Arbeiderpartiet ble stort på bekostning av kommunisterne, så tror jeg nok at Arbeidsrett ble i hvert fall et partiavis. Om den var så radikal, det skal ikke si sikkert. Men Venstreavisa Fjelljom ble nok også litt mildere med årene, i hvert fall politisk. Det var de har vel ikke vært noe utpreget radikal, noen av de to avisene etter krigen i hvert fall. Det mest radikale var vel Jon Fossum da, som kom med sånne store overskrifter og litt spesielle vrier på stoffet sitt.
Det er vel kanskje en sak som skiller seg litt ut, og det er EF-saken i 1972. Da var jo Fjelljom en av de veldig få avisene som var erklært motstander av norsk medlemskap, mens jo Arbeidsrett var i hvert fall på lederplass tilhenger. Det er jo sagt at i Arbeidsrett så var det jo bare redaktøren som sto på den linja. Om det er sant vet jeg ikke, men... Nei, nå hadde ikke jeg så mye kjennskap til det som skjedde på den tiden der, men jeg tror nok det der med Venstre-avisa Fjellene på den tiden var mer i takt med folket og ikke var så utpreget partiorgan som Arbeidsrett var for dem. Altså, du vet, A-pressen, den ble sentralstyrt når jeg hadde politikken. Og mens Venstre var litt løsere, og det var ikke så sterkt sentralt pressebyrå i Oslo som A-pressen hadde. Så de sto friere, og ikke minst av lokalavisene. Og det hadde vel noe med redaktørene å gjøre, vil jeg tro, at det ble sånn. Men retten tappte jo ikke noe på det. Selv om man tappte avstemningen når det galt EU, så fortsatte jo retten som den store avisa i Røros-regionen. Vi skal runde av, men jeg hadde tenkt å spørre helt til slutt. Nå er du jo pensjonist, men hvis du hadde vært ung i dag, ville du valgt å bli journalist på nytt? Egentlig så skulle jeg bli sjømann. Det var det som var den store drømmen da jeg gikk på realskolen på Røros. Bli telegrafist, gnist på sånne båter i trampfart, som ikke hadde noe faste ruter, men som da tok oppdrag etter hvert som man kom til forskjellige havnene. Det var ikke noe hardt arbeid. Du satt da bare på lugaren og med morsenøkeren din, men du fikk se hver dag. Fordi at jeg hadde sett den Christian Radich-filmen, store filmen om seilskuta Christian Radich, og det var jo fantastisk. Men så var det nesten en tilfeldighet at jeg ble journalist, og jeg kunne ikke ha tenkt meg, hvis jeg skulle ha noe annet, så tror jeg jeg ble snekker. Det er nok noe jeg har arvet av en far, for han var en dyktig snekker, møbelsnekker blant annet, og jeg har fremdeles en del ting som jeg laget på snekkerskolen på Realskolen, som møbler, som jeg har hjemme nå, som er i bruk, tebord og skap og skuffa og sånn som det. Så jeg kunne gjøre det, og jeg liker fremdeles å snekre og lage ting hjemme. Så det gjør jeg alltid. Nå har du egentlig ikke svart på spørsmålet. Hvis du skulle ha valgt et yrke i dag, hvis du hadde vært ung, ville du valgt å bli snekker da? Nei, når jeg ser tilbake og ser hva jeg har opplevd som journalist, så vil jeg ikke være det foruta. Det har vært et rikt liv. Jeg har fått skitt mye, opplevd mye, treffet mye folk. Og det fineste, det var å få lov til å komme hjemme til å være journalist, redaktør i Røros, og være en del til det som skjer på hjemrommet. Å få lov til å registrere det og ha meninger om det, det er fantastisk. Altså, den muligheten til å skrive en leder hver eneste uke, og mene noe om lokalsamfunnet. Jeg er heldig dem som er sånne redaktører, og dem som blir det via fremover. Så det kunne jeg godt ha tenkt meg å fortsette med.